Ja, da sier vi hjertelig velkommen også her da, tilbake til studio 1, og jeg har overtatt stafettpinnen da fra Jan Hanvold. Og det er jo fantastisk å få lov til å feire 11-årsdagen sammen da, og jeg har tatt på meg finstasen da i anledning dagen. Og jeg har jo hatt gleden av å være med her på Visjon Norge siden november i 2003. Og det begynte jo liksom som pastor i Visjonskirken her, og så vokste det bare med oppgaver, og det var spesielt TV-en da, som krevde meg, og så etter hvert så kom jeg inn i programlederrollen. Ja, men det har vært 11 fantastiske år, og nesten det også da for min del, og det har vært en stor velsignelse for meg og for min kone. Og fantastisk å bli kjent med alle Visjon Norge-seerne og partnerne spesielt da. Ja, men vi fortsetter markeringen av kvelden, og da er det jo sånn at vi driver vårt arbeid, kan vi si, i Hans Nielsen Hauges ånd. Han var jo en reformator, en vekkelsesmann, og vi ønsker også det å representere vekkelsen da i Norge. Og nå er det ikke så lenge til at det skal være Hans Nielsen Hauge jubileum og markering da nede på Tunegård. Og i år så strekker jubileet seg over flere dager. Det er jo 5. april som da er denne dagen da Hans Nielsen Hauge hadde denne åndserfaringen ute på åkeren. Og nå så skal vi få møte hovedpersonen selv. Han tek ikke glansen av livet, den frelsar som kallar på deg. Først då kan for alvor du leva, når han får deg følja på veg. Ja, først då kan for alvor du leva, når han får deg følja på veg. Hans Nielsen Hauge, navnet mitt. Han tek ikke glansen av livet. Han som kallar på deg, kanskje ikke du har kjent at han har kallat på deg ennå, men det er fordi at du ikke har hørt Guds ord. Og Guds ord må gå ut i Norges land sånn at menn og kvinner kan få høre Guds ord og ta en avgjæring. Først da, når de hører Guds ord, så vil ordet gå ut og skjære inn i hjertet og i samvetet til menneskene. Og da kan de få oppleve at Gud kallar på dem. Og Gud kallar på en sånn sterk måte. Han unner ikke en sjel ro før de gir gjensvar på kallelsen. Og det er det som er bibønn her for Norges land i disse dager. At Gud skal på komme og skape en rystende vekkelse og ikke unna en eneste sjel ro før de gir ansvar på kallelsen. Jeg, som heter Hans Nielsen Hauge, ja, du kan tro at jeg er frimodig og er djerv og jeg er sterk. Ja, men det er ikke i min egen kraft. Det er i Guds kraft, i den hellige ånds kraft. For jeg var ganske redd og motløs og svak og hadde mange brister og synder og feil i mitt eget liv. Men jeg hadde en sånn dragning, en sånn lengsel etter å få møte av Guds heilage omsorg om meg. Jeg visste at det som prestene talet på prekestolen, det var ikke hele og fulle sanningen. Det måtte være noe mer liv, noe mer nærkontakt med Gud. Og jeg gikk en sånn lengsel der på jorda og pløyde der en dag på farsgården min. Og da møtte jeg en sånn kjærlighet fra oven. Jeg visste ikke at tid og sted. Plutselig så fant jeg meg selv gående rundt omkring og synge på fremmede sanger. Og ord kom ut av min som jeg aldri, ut av munnen min som jeg aldri har hørt før. Og oksen gikk og pløyde for seg selv på jordet. Jeg glemte rent tid og sted. Men fra da kjente jeg en håndtrykk på min aksel, og jeg hørte en mild stemme som viska i mitt hjerte. Hans, gutten min, fra nå skal du være med på noe stort i Norge. Du skal være med og forvandle Norges land. Da visste jeg det var faderen selv som talte til meg. Han sa Hans, gutten min. Og jeg kan fortelle deg av Gud, han vil behandle deg som barnet sitt, hvis du tar imot han.
Hvis du tar imot en frelser, Jesus Kristus, som døde på korset for deg, så skal du også få oppleve den rensende kraft og den befriing som også jeg befyller med min sjel. Jeg opplevde virkelig en guddommelig kraft som lyste opp i hele mitt indre og ga meg en så lykkelig kjensle. Nå, jeg har arbeidet og strevet både dag og natt for å få ut evangeliet, og jeg har oppmuntret både fattige folk, for det er mye nøy i Norges land, skjønner du. Det er ikke alle som har det godt. Ja, prestene og de som har høy stilling i samfunnet, de tjener ganske bra med penger og har det bra. Men bøndene og den vanlige mann og kvinne, de strever for å få endene til å møtes. Men Gud oppmuntrer meg til å oppmuntre meg Guds ord og motivere mennesker til å tro på Gud. For i troen på Gud så finnes det en forløsning. Det står i Bibelen at Jesus Kristus, han er vår forløser. Og han vil komme med sin medkjensle. Han vil komme med sin oppmuntring i sitt ord og gi deg en forløsning, sånn at du kan tro på den himmelske skaper, at ingenting er umulig for den som tror. Gud vil reise opp menn og kvinner til noe stort i landet. Gud vil ikke at alle skal leve i fattigdom og være undertrykte under storsamfunnet, men Gud vil at de små skal reise seg. For Guds ord sier også, han kalte ikke de store og mange mektige, men det som ingenting var i menneskers øye, det kalte Gud seg for å gjøre til skamme de som var noen ting i seg selve. Jeg var ikke noen ting spesielt, jeg var en liten bondegutt, men Gud viste meg nåde, og kom med sin kraft, og reiste meg, og fylde meg med sin ånd, og med sin kjærlighet, og den kjærlighetsbrusen jeg kjenner jeg mitt indre. Mange ganger jeg går på veiene, og farer rundt i hele Norges land, og prediker evangeliet, og jeg går og strikker, og jeg vet ikke av hvor mange mil og kilometer det har gått, men jeg kan fortelle deg fra Kristiania opp til Trondheim, som har strikket 57 selvvanter, kan du tro det? Så langt er det opp dit. Men det skal komme en tid i fremtiden. De mennesker er ikke så opptatt med å arbeide og latskapen tek i menneskehjertet og sinn. Og de er bare oppfyllt av seg selv og sitte hjemme og ruge på eiendommene og ruge på pengene. Og vil ikke gi slipp på det. Da er det like for Jesus kommer. Og det er viktig at vi investerer pengene i Guds rike, folk. I dag, for nå kjenner vi det at det er like før Jesus kommer igjen. Og Herren har vist meg også i et syn der jeg ser at jeg har jo skrevet mange brev med penn og blekk og papir, men det skal komme en tid like før Jesus kommer. Da skriver de ikke brev lenger. Nei, de skriver bare med fingrene sine trykket på sånn et lite nett, et brett, og så plutselig så er meldingen og brevet sendt i samme øyeblikk, og det kan være mottatt på andre siden av jorda i samme sekund. Kan du tro og fatte det? Jeg skal fortelle deg hva tid vi lever i nå. Ja, det var det jeg tenkte. Tida renner snart ut. Vi lever i den siste tida. Og hva vil du gjøre med livet ditt? Vil du bruke resten av tida til å leve for Jesus Kristus? Eller vil du sitte der for deg selv og gå i råttenskapen og kanskje ende opp i den evige, forferdelige, grufulle ild? Eller vil du investere i Guds rike? Vi må oppmuntre hverandre nå i den siste tida til å gjøre en innsats for Jesus Kristus. Han kommer snart, skjønner du. Må Gud velsigne deg. Du som har hørt mine ord, jeg vet ikke hva du er, men jeg har en følelse og kjensel at jeg snakket til mange akkurat nå. Jesus kommer snart. Hold fast på ham. Følg Jesus. Om jeg ikke skulle få lov å si noe annet her, så vil jeg si de to ordene. Følg Jesus. Ja. Bra, Hauge. Da fikk vi dette innslaget da, og det var altså Nils Emil Pettersen som fremførte altså da en vekkelsestale av Hans Nilsen Hauge. Ja, da får jeg ønske hjertelig velkommen da til deg, Nils Emil Pettersen. Takk for det. Ja, og likedan til deg, Torstein Nisi. Takk.
Ja, og det passer jo veldig bra det å få snakke litt om Hans Nielsen Hauge akkurat da på denne 11-årsdagen til Visjon Norge. Og da er det sånn at ja, det er fortsatt mars måned, men i april, den 5. april i 1796, da var det noe spesielt som skjedde. Hva var det som skjedde da, Nils? Ja, jeg var vel inne på det, men nå bruker jeg liksom Hans Nielsen Hauge sin stemme på en måte. Men det som skjedde da var jo at Hans Nielsen Hauge ble fylt av den hellige ånd, og fikk et møte med Gud der ute på jorden, og det var med å forvandle hele hans liv, og ga en helt ny innretning på fremtiden. Ja, og det var altså nede ved Fredrikstad. Ja, stemmer det. På Rolvsøy. Ja, ute på jordet der, og han gikk og sang denne sangen «Jesus, din søte forening og smake». Ja, så han hadde en veldig lengsel etter å oppleve Guds herlighet og kjærlighet og nærhet i sitt liv, og det fikk han erfare der på en veldig sterk måte. Ja, og når, dere er altså da på å si en forening som arbeider for å fremme på å si arven etter Hans Nielsen Hauge. Og er det sånn at, at du da, Torstein Nisi, du er leder for dette fellesskapet. Hva er det dere kaller? Haugenettverk. Haugenettverk, ja. Fordi vi ønsker å knytte et nettverk mellom folk som er interessert i Hans Nielsen Hauge. Ja, og både enkeltpersoner og organisasjoner og det som er. Ja. Hvor lenge har dere hatt? Og dels arrangere ting selv. Hvor lenge har dere hatt dette nettverket? Nå er det på tredje året. Ja. Så vi har holdt på en stund, og dette her er det første større arrangementet vi drar i gang. Ja, og nå er det jo sånn at nå er det jo grunnlovs 200-årsmarkering da, for den norske grunnloven. Ja. Og, ja, og da ønsker dere også å trekke Hans Nielsen Hauge inn spesielt der. Ja, for indirekte så var Hans Nielsen Hauge med på å påvirke grunnloven. Tre av hans gode venner var med der og forfattet grunnloven og fikk den basert på en kristen grunnvoll. Ja, for Hans Nielsen Hauge han ble altså født i 1771 og døde da i 1824. Ja. Men når vi jo da for 200 år siden i 1814, så ja, han ble, satt jo en del i fengsel siste delen av sitt liv. Men akkurat da i 1814, hvordan var det med han da? Da slapp han løs i grunnlovsåret. Men det var jo liksom på en litt spesiell måte da. Helsa hans var jo knekt, og allikevel så fikk han en saftig bot å ta hånd om. Ja. 1000 riksdaler, var ikke det? Og så fikk han ikke lov til å forkynne mer, han fikk ikke lov til å skrive, men han, ja. Så han levde et mer stille liv etter den tiden, og da kom han til Bakkehaugen i Oslo. Og det er der vi ønsker å starte disse her Haugedagene da, på 3. april, som er var fødselsdagen hans. Så da skal det være spesielle Haugedager da, fra 3. til 6. april i Oslo, og likedan da nede i Østfold. Ja. Og så dere begynner torsdag 3. april, og da er det markering i Oslo. Da er det markering på Bakkehaugen i Oslo, det er der vi begynner klokka 10 i Bakkehaugen kirke. Vi har et samarbeid med dem, for det ligger sagt, vegg i vegg, eller like i nærheten av der som gården til Hauge lå. Den lå på en litt høyere høyde enn kirka på Bakkehaugen. Og det unike er at Hauges hus er å finne der den dag i dag. Ja vel. På toppen av den haugen. Så vi skal vandre etter Hans Nielsen Hauge opp på den haugen og vise fram huset til Hauge. Og der er faktisk et tunmiljø den dag i dag. Der er drengestua. Så det fungerer som et museum i dag? Gjør det? Det gjør det ikke. Nei vel. Men huset er redda. Og det er fordi at det er jo viktig at hus blir brukt. Så Oslo kommune er eier av området, så den bruker husene som kontor. Men det blir brukt på en sånn måte at det er i barneverns sammenheng. Ja.
Mm. Så barn og ungdom får hjelp gjennom det kontoret. Akkurat, men da blir det markering så der det i Bakkehaugen kirke da, torsdag den 3. april klokka 10. Ja. Og så skal det også være et festmøte på kvelden klokka 7. Ja, så det klokka 10 og klokka 7 hver dag, eller 19 da på kvelden. Og da på det festmøtet så... På det festmøtet på kvelden så blir også Sten Klevås Olsen med. Han skal ha en appell der. Kjendisen her fra Visjon Norge. Han skal være der med oss. Ja. Så da håper vi at Visjon Norge får brakt det videre ut til tusen hjem. Ja. Ja. Ja, og så... Og så skal vi vandre bokstavlig talt. Nei, vi skal, på den tredje så skal vi kjøre. Ja, litt skal vi gå da. Vi skal gå på Bakkehaugen. Mm. Så vi skal vandre litt. Nesten hver dag i Hauges fotspor. Mm. Han må jo få lov til å vise frem hjemmet sin, da, vet du. Og så skal vi kjøre buss på Hauge-relaterte plasser i Oslo. For etter Bakkehaugen så kjøpte han Bredtvet, gården Bredtvet. Han hadde lyst på en større gård. Mm. Så der var han i de to siste årene før han døde. Ja. Ja, og så da på fredag den 4. april, da forflytter dere ned til Rolfsøy og til Sarpsborg-området. Og hva er det som skjer der? Da blir det vandring i Hauges fotspor for dem som har lyst til å gå, og dem som har lyst til å kjøre buss, dem kjører buss i Hauges fotspor. Mm. Og det blir de samme stasjonene, og der blir det også dramatisering, og Hauge han er med hele tiden. Og han forkynner her og der, og viser frem. Ja. Og så klokka... Og så, ja, det kan også kjenne, for det en forferdelig lensmann som er i herlande på han, som plager han. Og så på kvelden der da, så blir det samling klokka 7 på Haugetun Folkehøyskole. Ja, da må vi vise Hauge-filmen da, vet du. Ja vel. Så da blir det mulighet for det. Mm. Ja, og så for å bare ta programmet videre da, for så på selve dagen, lørdag 5. april, da er det også det er jo denne spesielle kalsdagen. Da må vi vise jordet der han hadde åndsopplevelsen. Mm, ja. Ja. Og så samling ved Bautan der da. Så da er det samling klokka 10 ved Hauges hjem der. Ja. Og så klokka 13 i Kristi menighet i Fredrikstad. Ja, bønn, tale og lovsang står det. Det har vi proklamert som nasjonal bønnedag den 5. april. Ja, og så skal en ut på dette jordet da. Ja, det var først. Det var ved samlingen i starten. Da er det... Jaha, det står det årlige 5. april-arrangementet. Ja. Ja, men vi har en bønnesamling inndørs i etterkant av den vandringen. For først skal den gå fra Hauges heimstad, retning Fredrikstad, innom Hauge-relaterte plasser, til Kristi menighet, på den lørdagen. Mm. Og på dagen før, så var det retning Sarpsborg. Mm. Retning Grålumstua. Der skal det være et møte med Hans Nilsen Hauge, og der dukker antagelig den ekle lensmannen opp. Ja, vel. Ja. Og så, men da på lørdagen, den 5., så er det festmøte klokka 7 i Kristi menighet. Alltid festmøte klokka 7. Og på søndagen... Da skjer noe spesielt. Ja? Ja. Hva skjer da? Da får vi til en forsoning med Tune Kjerke. Han hadde et litt anstrengt forhold til Tune Kjerke. Men der er det nå en fantastisk prest som er invitert til Haugegudstjeneste. Mm. Mm-hmm. Og Hauge skal forkynne i kirka. Ja, vel. Og så blir det Haugesanger, originale Haugesanger, som både kjente og ukjente, som han selv har diktet. Mm. Ja. Fremført av blant annet Hild Sagafoss med en fantastisk stemme og andre innslag. Og så klokka 6 på kvelden, festmøte da i Halden. Det er planer for å komme i området der en av hans venner var, Sørbrøden, som var med og skrev grunnlova og forfattet den på Eidsvoll. Det er planene. Så da håper dere å samle folk da, fra et ganske, ganske stort geografisk område? Fra nær og fjern, vet du. Mm. Det er jo en mann som hele Norge omfavner, som er respektert, elsket og avholdt i alle miljøer, kristne miljøer, langt utenfor kristne miljøer, til og med i alle slags politiske partier, så har de respekt for Hauge og anerkjenner hans virke til gavn for Norge. Ja. Og så er det mye sølv og gullpins da, for dem som er med så og så mye mange dager, eller så og så mye vandring. Ja vel, ja. Vi er og koser oss med bursdagskaka. Håper du har noe du kan bite i, du også, der hjemme. Vi må jo liksom feire dagen vår. Mm.
11-årsdagen til Visjon Norge. Og vi sa det her at vel, det var vel kanskje ikke så mye kake på Hans Nielsen Hauge I alle fall de siste årene da. Da var det jo hadde han mange fengselsopphold. Og det var jo forferdelig hvordan han ble behandlet av myndighetene, kan vi si. Han var jo ingen kriminell. Så det jo veldig tragisk å tenke tilbake på da. Men nå det altså markering av det som skal være Haugedagen da, ifra 3. til 6. april. Og vi har satt og snakket om det her I sted, og da det sånn også at det en hjemmeside hvor folk kan gå inn og finne opplysninger om disse arrangementene. Hvor, ja, da går du inn på 3xw, og så det haugenett.com. Haugenett.com, nett med to T. Så, og der vil da eventuelle forandringer og oppdateringer skje ganske fortløpende, sånn at du kan holde deg orientert. Og det også en påmelding. Det kom bildet. Ja. Ja. Har gått inn på hjemmesiden. Ja, så det også en påmelding der for å være med på det arrangementet, så du må gjerne ringe inn eller sende en mail på det som da du finner ut av på den hjemmesiden. Mm. Ja, og Nils, du jo en på å si bra skuespiller, må jeg si. Ja, det imponerende det. Det. Ja. Men det ikke liksom det du driver med til vanlig. Nei, altså jeg reiser jo rundt og forkynner evangeliet, både I Norge og utomlands også. Mm. Men nå de siste har vel følt mer at det en oppgave her I Norge først og fremst å gjøre. Ja. Og jeg hadde egentlig på denne tida skulle ha vært I Peru og Sydamerika, men jeg følte at det var ikke tid for det nå. Mm. Og da kom jeg I kontakt med broderen her, ja. Som... Og som spurte om jeg ville være med og spille Hauge da, og det synes jeg det var en fantastisk fin anledning og et ærefullt oppdrag å få lov til å være med på. Hauge som både predikant og evangelist som han var jo en inspirator og har vært en inspirator for mange predikanter rundt om I Norges land I sin ettertid. Da. Så, så det et veldig ærefullt oppdrag for meg. Ja, og du kommer ganske nylig fra Stavanger, det sånn, hvor du har hatt opptreden? Ja, vi hadde noen møter I Stavanger nå I denne helgen, og på lørdag så hadde vi et innslag med Hans Nielsen Hauge. Så jeg åpnet møte, vi hadde noen lovsanger, og så gikk jeg ut for å møte liksom, gjestepredikanten. Da. Og jeg kom ikke inn på møtet lenger, men Hans Nielsen Hauge kom inn og tok over hele møtet. og det ble veldig begeistring, og det ble liv og, I lukene der, for å si det sånn. Ja. Hva vil du si at Hauge representerte sånn, når det gjaldt dette med hans måte å forkynne på? Han hadde jo en veldig bestemt og intens glød for omvendelse, for å få syndere til å omvende seg. Man hadde jo sett dette her, liksom, fattigdommen I Norge, at det kom av det mørke, og at man ikke hadde fått Guds fred og det lyset som evangeliet kan skape I menneskers sinn. Det var jo mye fattigdom og mye drukkenskap og sånt. Mm. Så Hauge tok fatt I den oppgaven på en veldig flott måte, og forkynte veldig radikalt omvendelse og også helliggjørelse. Det var liksom to emner som han preka nesten overalt. Der. Ja, og det var ikke så vanlig å høre så mye om det I kirkene, kanskje, hos prestene på den tiden. Nei, og Hauge fikk også veldig mye kritikk for at de mente at han var veldig lovisk I sin forkynnelse om helliggjørelse. Og som jeg studerte bøker og så videre av han, så hadde han bønnestunder der han virkelig søkte Gud om dette var riktig, det han drev på med, og han fikk fred for at den forkynnelsen han hadde fremført, det var den riktige å forkynne veldig sterkt om omvendelse og om helliggjørelse. Mm. Det som ellers. Ja. Ja. Så han fikk, kan du si at han fikk være med og lede mange mennesker til Herren? Ja, det ble store vekkelser I hele bygder og ble omvendt der han kom fram og hadde møter. Hvor var det I landet han spesielt gjorde seg gjeldende, vil du si? Jeg vil si stort sett over hele Norge ble etter hvert berørt. Men han drev ikke bare med forkynnelse av evangeliet, han etablerte også næringslivsvirksomheter rundt om. Mm. Han hjalp bøndene, han gjorde slik at mange av de små bøndene forenet seg og solgte gårdene sine til fordel for noe større, og de gikk I gang med en større oppgave.
Och han hade liksom också motivet hans var också för att förlösa kapital för att förkynna evangeliet och förmedla evangeliet få tryckt upp böcker. Han var en väldigt ivrig skribent. Han skrev ju om flera hundra brev och så många böcker. Så det var en väldigt hunger efter Guds ord. På den tiden så var det stort sett bara prästen som fick lov att förkynna evangeliet, så han gjorde ju något olovligt och det var också därför att länsman och prästen var ute efter, kan du säga. Ja. Så han, men så han var och bana väg egentligen då för lekmans förkynnelsen. Ja. Så efterhvert så blev det en förändring i lovverket så det blev tillåt att komma samman och ha uppbyggelse då. Ja. Det kan man säga. Och det var många förrättningsfolk och så kristna förrättningsmän idag som också har Hauge som ett förebilde. Är det inte sån Nils Emil? Nej, unnskyld, Torstein menar jag. Jo da, det är framstående förrättningsfolk som har han som förebild och många som har det. Mm. Ja, vad var det han särskilt satte igång med på den tiden? Nils nämnde ju något här, men han är benämnt den som förde den industriella revolutionen till Norge. Så med Hauge så begynner den moderna Norge. Och det var först och främst genom evangeliet då, men när han reste runt så sådde han idéer till verksamheter så att folk kunde komma sig ut av sina trange och fattiga kår. Och det kunde vara att han såg ett fossefall, här är det möjligt att starta en mölle, här är det möjligt att starta ett sagbruk, och så satte han folk igång med det, kobla folk som hade kunskap samman med dem som hade resurser. Och folk som hade midler samman med dem som hade idéer. Och det gjorde han runt omkring i hela landet. Han må ju ha varit väldigt aktiv, var väldigt praktisk. Rätta. Han må ju ha varit en väldigt aktiv man. Jag tänker på det att han hade den Karlsupplevelsen då i 1796. Och så blev han fängslad första gången då i 1804. Så det var liksom bara 8 år där. Och så var han ju blev löslatt då sån någon gånger senare för han satt inne en längre period då. Men han må ju ha varit väldigt väldigt aktiv alltså i den fria perioden som han hade. Ja, en skicklig propell. Ja. Så det var han lik. Tror du att de ville sagt att idag att han hade ADHD eller si det. Ja, han gick och strikka då för när han då var undervejs mot han tullade inte bort när han gick han kunde nästan stricka med sånt småsprang. Ser dem. Ja väl. Mm. Och det var ting som han gav bort, kanske av och till sålde, men han gav det ofta bort. Antingen det var våtter eller var socker eller vad det var för något. Ja. Och så när han kom till en gård så kanske han såg behovet där och hjälpte praktiskt. Och så inviterade han då kanske på uppbyggelse på efter arbetstid. Ja. Så får han runt. Så Hauge är på en måte för många den största personligheten som Norge har fostrat, som skapte störst förvandling på kortast tid. För Norge låg i knä runt för 200 år sedan. Ekonomisk, politisk, på alla områden. Men med Hauge och den åndsväckelsen som kom då, så förändrade Norge sig till ett helt nytt land, åndelig, politisk, økonomisk, socialt, kulturellt. På alla samhällsområden så började Norge att resa sig. Ja. Det är rimliga ture. Det var Judith Myrseth det med sin härliga sang. Ja, jag sitter då här sammen med Nils Emil Pettersen. Hans Nilsen. Och som då var Hans Nilsen Hauge här. Och så är det då Torstein Nisi. Ole Olsen Bakke fra Tinn. Ja. Venn til Hauge. Så vi sitter här och vi snackar då om detta här den Hans Nilsen Hauge markeringen som ska vara nere både i Oslo och i Østfold från 3 till 6 april. Och men då är det en hemsida som du kan gå in på där, och vad var den hemsidan Nils? Ja, den heter det haugenett.com. Haugenett med 2 T. Ja. Så .com. Och då är det med små bokstäver och små bokstäver, ja. Och det är ett nätverk vi önskar att bygga upp mellan alla Hauge intresserade i hela landet. Ja.
Yes, nei, men det er bra. Og da snakker vi her om på å si Hauges mange, mange sterke sider. Da dette med at han var en veldig sterk forkynner, vekkelsesforkynner. Det var det som han brant for, å forkynne evangeliet til frelse for mennesker. Han fikk se veldig, veldig mange, mange frelst. Og så var det jo spesielt dette da at han løftet bondestanden. Den alminnelige mann. Alle småkorsfolk hadde på hjertet. Og før så var Norge et land som var preget i stor grad av fattigdom. Ja. Og så var det noen... Fattigste land i Europa var Norge. Og så var det noen rike da, ikke sant? Embedsstanden, noen adelsfolk. Men Hauge han var kanskje den som var den største reformatoren her og skapte en endring. Og det er jo veldig mange som ser hen til Hauge, både på å si her hjemme i Norge og utover i Europa også. Vi synes han er den største mann som Norge har fostret, som har fått størst betydning for vårt land. Mm. Ja, så du, ditt rette navn, det er jo Torstein Nisi, og du er leder for dette Hauge-nettverket da. Ja. Men nå i kveld her så er du også på å si i uniform, ja, og representerer Ole Olsen Bakke. Ja. Hvilken mann var det? Nei, det var en av Hauges venner som han... Jeg møtte Hans Nilsen Hauge i Fredrikstad da jeg var i militærtjeneste. Så det gikk litt gærent en gang, for jeg fikk et skuddhøl her gjennom hatten, men jeg kom fra det. Ja, det kan skje ting. Men da gikk jeg på et møte som Hauge hadde, og det ble livsforvandlende for meg. Så etter det så holdt vi kontakten, skrev brev, og Hauge besøkte meg oppe i Tinn i Telemark. Og ja, så også der oppe i Tinn så ble det gjorde Hauge sterkt påvirkning. Vekkelse. Og i fotsporet til Hauge så var det vekkelse, og hans venner skapte vekkelse der de var. Ja. Og det er vel sånn da at ja, denne vekkelsen som han skapte, den var virkelig reell, og den har satt i helt fram til våre dager. Er det sånn, Nils? Ja, det har vi regnet litt på det, at rundt ca. 80% av Norges befolkning da, mot slutten av Hauges virke var kristne, da, regnet seg som kristne. Og Norge har jo vært et kristenland helt til nå, og også det at vi ifra å være Europas fattigste land har blitt Europas rikeste land. Så skyldes jo det også mye, tror vi, også at evangeliet har blitt forkynt, og evangeliet har blitt tatt imot. Og det har liksom vært en av våre retninger da, for landet, da. Ja. Og tro på evangeliet. Og evangeliet bringer velsignelse med seg på alle samfunnsområder. Men ja, vi trenger vekkelse på nytt. Vi trenger ikke bare én, men kanskje mange Hans Nilsen Hauge-skikkelser, både i form av både menn og kvinner, som kan være med og fornye forpliktelsen på denne arven og på Guds ord. Vi må inspirere nå. Ja. Der har jo også Visjon Norge en stor oppgave og en stor mulighet til å spre evangeliet og motivere og inspirere troende, ikke bare troende, men også hedninger, å få dem frelst. Og det har jo også Visjon Norge bevist siden det startet i løpet av de 11 årene. Ja. Så det er jo fantastisk, og gratulerer deg med dagen. Ja, gratulerer med dagen i Haugesund. Ja, og vi har fått inn en del hilsener også da, til kålsenteret, hvor de gratulerer oss med dagen. Så vi bare sier hjertelig takk for det. Ja, så Hauge, han var virkelig en sterk Herrens tjener da. Så... Ja, hvordan kunne et Hans Nilsen Hauge møte arte seg da? Ja. Var det en blanding av sang, av bønn, av forkynnelse? Det var mye sang i Hauge sine møter. Hauge selv dikta jo mange salmer og sanger, og lovprisning. Det sies også da, i Hauges møter at Hauge innimellom talen plutselig kunne si ubegripelige ord.
som han unnskyldte seg med og sa «Jeg taler visst over meg», sa han. Men som han ettertid kan tolke som at Hauge var døpt i den hellige ånd og talte i tunge. Da. Og at det kanskje skjedde allerede der da, ute på markene der nede på tunet? Ja, det var nok begynnelsen til det, og den åndsopplevelsen var nok med å påvirke ikke bare hele Hauges personlighet, men også hans forkynnelse. Mm. Mange ganger han kom til ulike plasser og skulle preke, så fikk han ikke tid til å forberede seg, men han bare talte Guds ord på inspirasjon, og uten noen større forberedelse, og måtte da etterpå spørre sine venner, var dette i tråd med Guds ord jeg talte? og da kunne de bekrefte, jo, dette var i tråd med Guds ord. Så Hauge var impulsiv som person, og handlet mye på inspirasjon av den hellige ånd da, i sitt liv. Og han kunne være veldig lystig når han forkynte. Ja vel. Ja. Han hadde en humor, kunne vi kanskje si. Han var en gladkristen, ja, absolutt. Da. Humor, ja. Humor og glede. Så det er, og en fenomenal evne til å komme i kontakt med folk. Akkurat. Sosial kontaktskapende. Ja, sånn er det vel ofte med en skikkelig vekkelsespredikant, at da har han en evne til å få kontakt med folk og kunne kommunisere og formidle ting da, med ord. Ja, ellers er det håpløst å komme ut med budskapet. Ja. Så da dette med media, da, han var jo bevisst da, på viktigheten av å få ut Guds ord i forkynnelse, da, men også dette med, med bøker. Ja, ja han skrev, hadde jo... Hvor mange bøker var det han skrev? Eller opplag? Var det 200 000, et opplag på 200 000 i en befolkning på 800 000 den gangen? Så folk lærte jo å lese gjennom å lese bøkene hans. Enda, han var jo ikke den store forfatteren, sånn, rent sånn kunstnerisk. Han var jo en ulært bondesønn, sier han, men han brukte det han hadde, og det kom ut. Nådde folk, nådde hjertene. Så med hvordan fikk han penger da, til å bare trykke opp så mye bøker? Liksom, hvordan klarte han å få penger? Jo, han hadde slike skreppere som hadde bøker i sekken. Og gikk rundt og solgte, hva heter det, sånne kommisjon... Nei, hva heter det? Ja, solgte i kommisjon. Ja da, ja, og... Skal vi se, så noen kunne bli helt krombøyd av å gå med bøker. Ja vel. Så Ole Olsen, han var nok også med og solgte bøker i området sitt. Akkurat. Ja. Så jeg har med meg rappsekken da, for å kunne selge litt bøker her i dag også. Da. Ja. Ja, man må jo være i virksomhet. Ja, så det er veldig flott at dere holder arven etter Hauge levende på den måten som dere gjør. Så, og Hauge, ja, han har vel fått innpass egentlig i alle lag. Alle vil gjøre på en måte krav på Hans Nielsen Hauge i dag, har jeg inntrykk av. Ja, det som er så fantastisk er jo at Hauge står jo i historiebøkene, så det... Ungdom og barn allerede i skoleungdom får jo lære å høre om Hauge. Men ikke får høre og forstå alt det åndelige han drev med, så vet i hvert fall hvilken betydning han hadde for landet. Så han har jo fått dyp respekt og anerkjennelse i det brede samfunnslaget i Norge. Ja, ja så vi synes det er flott at dere står på med dette arbeidet, og nå gjelder altså disse festdagene som dere skal ha, altså i Oslo og i Østfold fra 3. til 6. april. Og da skal det altså være et spesielt arrangement da, i Bakkehaugen kirke i Oslo, fordi Hans Nielsen Hauge hadde en gård der i sin tid, den første gården. Første gården i Oslo, ja. Og så flyttet han jo da siden til Bredtvet. Ja. Bredtvet gård, en større gård. Større gård, de to siste leveårene. Ja, og der har vi også en kirke da, men dere skal ikke ha noe markering akkurat der. Jo, vi skal ha markering ved Bautan. Skal det, ja. Ja, ja. Her blir det en samling på den 3. april, fødselsdagen til Hauge. Akkurat. Og vi skal også ha en samling ved Gamle Aker kirke, der er graven hans. Der blir det blomster. Ja, så han hadde jo ikke så mye innpass akkurat blant presteskapet på den tiden da. Der var det jo full skjæring, får vi si. Men nå i dag... Med en del. Ja, det var unntak den gangen også. Det var det. Og etter at han kom ut av fengselet, så var det veldig mange prester som besøkte han privat både på Bakkehaugen og på Bredtvet. Ja vel. Så han fikk en helt annen posisjon etter hvert.
Ja, og så blant presteskapet. Så den markeringen begynner altså torsdag 3. april da. Ja. Og så det er arrangement klokka 10 og klokka 19. Og så flytter dere da ned til Rolfsøy, Sarpsborg-området, fredag 4. april. Der er det også arrangement klokka 10 og klokka 19. Og lørdag 5. april, det er jo liksom da selve kallsdagen hans. Og så avsluttes det på søndag i Tune kirke klokka 11. Og det er også arrangement videre utover dagen. Men så kan jeg altså gå inn da på hjemmesiden og se nærmere dette. Tre ganger W. Haugenett.com. Haugenett.com. Ja, for det er et nettverk, så det er nett. Ja. Ja, men da må jeg bare få takke dere så mye for at dere tok dere tid til å komme innom her på bursdagen vår. Takk for det. Og vi ønsker dere bare Guds velsignelse videre i deres Hauge-arbeid, og spesielt da i forhold til denne Hauge-markeringen. Og så kan vi få pins, sølvpins, gullpins, avhengig av hvor mange dager de er med, eller hvor langt de går. Ja, så det er de som kommer og er med på arrangementet. Arrangementet, ja. Ja. Mm.